Hei alle sammen, og velkommen til Kan det vafles? Ja, ja det kan det. I dag så skal jeg vafle litt internasjonale retter. Eller, ja, jeg vil si det, internasjonale retter. Det første jeg skal begynne å vafle i dag, det noe jeg synes veldig godt. Det pleier å kjøpe på disse utenlandske butikkene. Keiser på Jessheim for eksempel pleier å kjøpe det her. Det børek, feta, ost og spinat. Da legger vi det i hjernet. Børeken er litt tjukk, så den kjenner jeg må holde igjen litt for å få det til å steike ordentlig. Par minutter til, så regner jeg med vi har et bra resultat. Ja da. Det her blir bra, det her. Steike det bittelitt til. Da det på tide å ta børeken ut av hjernet. Se her, vet du. Oi. Oh, den ble jo... Se den da! Den ble jo kjempefin! Vi lar den hvile litt på siden der. Og så... Er det neste som skal i hjernet? Samosa. Da slenger vi dem i hjernet. De her skal egentlig frittesteikes. Så det er spennende å se hvordan det blir i vaffelhjernet. Og imens samosaene steiker, så tenkte jeg skal ta en liten test av børekken. Ja, etter å ha tygget litt på denne børekken, så må jeg si, kan børek vaffles? Ja! Ja, det kan det! Det ble litt tørt. Men det funker, det ble faktisk ganske digg. Varm børek, det har aldri prøvd før. Så, til alle dere som liker børek der ute, steik inn i hjernet. Sånn, da får vi se på samosaene. Oi, den var flytig helt ut. Vi steiker dem litt til. Og til all den maten jeg driver og smaker på, så må jeg ha noe å drikke, noe å slukke tørsten med. Og jeg tenkte, kanskje jeg skal begynne med et lite segment i Kan det vafles? Og det kan jeg drikke det? Vi prøver. Og... Det som skal prøves ut i dag, det Cola Turca. Den må testes altså. Den her fikk jeg kjøpt på Keiser på Jessheim. Ikke prøvd den enda. Da sier jeg bare skål, så ser vi hvordan dette går. Jeg vet ikke, når dere i syden, og du kjøper cola, eller sånn lokalprodusert cola på Gran Canaria eller noe sånt, det smaker litt sånn som det. Helt grei, egentlig. Jeg tror jeg faktisk kunne drikke flere sånne bokser uten noe problem. Så, Cola Turca, kan det drikkes? Ja! Ja, det kan det! Ja, den var god. Sånn, da får vi sjekke samosaene våre. Hvordan ble dette? Ja, de ble stekt. Se her. Ja. Da legger jeg dem til side så det ikke brenner meg når jeg spiser dette. Så kommer det siste jeg skal ha i hjernet. Jeg hadde egentlig tenkt å ha to ting til. Det blir kun én. Jeg føler at tre vaflede ting, det får holde per gang. Så jeg hadde egentlig tenkt til å vafle lungemos. Det kommer i neste episode av Kan det vafles? Og i neste episode håper jeg å få en liten... gjestopptreden av Kim Strandvik. Sjekk ut kanalen hans. Link ligger nedenfor. Det jeg skal vafle nå, det jeg litt spent på, det lasagne. Kan lasagne vafles? Jeg har kjøpt en sånn ferdig lagd den. Tenker vi legger et stykke oppi hjernet, og så kjører vi på. Og imens lasagnen steiker i vaffelhjernet, så blir det en slurk med Cola Turca. Ja, den var god altså. Så får vi smake på samosaene våre. Jeg skal ærlig innrømme at jeg aldri smakt samosa før. Så om det her smaker riktig eller ikke, det kan jeg ikke si. Men om det smaker godt eller ikke, det kan jeg jo si til dere. Det var helt sinnssykt digg altså. Smakte veldig godt og var crunchy. Jeg har sett liksom folk har lagd samosa og sånn, men jeg måtte sjekke ut hva dette var. Og da er den egentlig, skal den jo frittersteikes, så den blir sånn crispy utenpå. Og den ble bra. Kan samosa vafles? Ja! Ja, det kan det. Det var faktisk veldig godt. Da er det vel på tide å se hvordan det går med lasagnen. Jeg gruer meg litt å åpne hjernen nå, altså. Jesus. Det var det jeg frykta. Det ble spredt utover hele. Vi greier vel å skrape lasagnen ut, tenker jeg. Da greide jeg endelig å skrape lasagnen ut av vaffelhjernet. Det gikk jo for så vidt greit. Det ble stekt da, men det satt seg jo fast skikkelig i bånd, så jeg måtte skrape ut liksom. Men det øvre, liksom ostedelen
Ostedelen ble jo liksom vafla. Vi får bare rulle den sammen, får vi ta en smakstest. Kan lasagne vafles? Ja! Ja, det kan det. Eller ja og nei, vil nå jeg si. Ja, med at det funket, det ble stekt, det ble ikke, det ble kjempebra, det funket som bare det. Negativet var at det satt seg fast i bånd, skulle nok sikkert ha hatt, jeg skulle nok ha hatt litt smør eller olje i bånd der. Men det funket. Ha! Lasagne, vet du. Yes, ass. Sånn, da har vi vaflet tre internasjonale retter, og det gikk jo bra med alle sammen. Dette her var jo et another win for the waffle iron. Det er jo bare helt sykt bra. Og med det så tar jeg en slurk. Cola turka, og sier takk for denne gang. Vi ses i neste episode av Kan det vafles? Ja! Ja, det kan det! Det er colaen sin, det.